Kjære landsmenn, dette er tiden for å holde taler, og kan statsministeren, så kan naturligvis jeg også. I sin nyttårstale så vil nok statsministeren si at det har vært et annerledes år og et vanskelig år. Jeg mener at politikere skal snakke sant, og sant å si har det vært et drittår. Og hun vil si at det har vært en dugnad, men det har det ikke. Det har vært et forferdelig belastning for de i privat sektor, mens de statsansatte har blitt vinnerne, for de vet at de har jobb til neste år. Og statsministeren vil snakke om omstilling og bærekraft til hun blir blå i sin nyttårstale. Hun vil si at covid og klima er to kriser som krever en ny start. Vel, hun ønsker en reset av samfunnet. Basert på et grønt skifte og en ny bærekraftig økonomi i modell etter FN og World Economic Forum. Et helt nytt samfunnssystem, faktisk, ønsker de å skape. Men dette er et falsum. Statsministeren vår er i praksis en emissær for FN-imperiet, og ikke en statsminister for Norge. Og FN og EU er i trøbbel. Covid er krisen som ødela klimakrisen til EU-eliten og FN-eliten. Alt gikk så bra med klimakrise, alle gjorde som de sa og betalte pengene de skulle. Klimakrisen var krisen som skjulte innvandringskrisen, og innvandringskrisen er krisen som skjulte finanskrisen som kom før det. Og alle disse krisene, de skjuler det faktum at Norge og Europa er veldig vanstyrt. Det har vært krise på krise på krise. Og disse krisene, det er ikke folkets skyld. De er skapt av inkompetente, selvopptatte og nærsynte globalister som styrer etter ideologier som ikke virker. Politikken deres virker ikke, løsningene deres virker ikke, og de store, grandiose utopiene og planene virker ikke. Du finansierer globalistene som ønsker å avvikle grenser, nasjoner og nasjonal kultur til fordel for EU. Dette er en revolusjon av samfunnet vårt, men den revolusjonen kommer ovenifra. Den kommer ikke fra folket slik revolusjoner skal. Dette er en eliterevolusjon. Og folket vil ikke ha noen revolusjon. Vi trenger ikke noen revolusjon. Vi vil heller ha landet tilbake fra eliten. Fordi de gjør ikke noe god jobb. Etter 40 år med fiasko, så vil eliten fortsatt ha mer innvandring, flerkultur og integrering, uten å kunne forklare hva det er, eller hvordan man får det til. Etter 30 år med feilslåtte dommedagsvarsler og tippepunkt rundt klima, så spår de altså fortsatt at vi har 10 år igjen, eller 5 år igjen. Etter 26 år etter at Norge sa nei til EU, er vi i praksis en EU-koloni. Vi er en bananrepublikk under EU og den tyske kansleren. Så er vi der igjen. 10 år etter at Stoltenberg snakket om ansvarlighet og hevdet offentlig pengebruk kunne ødelegge norsk økonomi, husker dere det? Så finnes det altså ingen grenser for pengebruk på innvandring, klima og korona. Det er endeløst med penger, selv om de aldri har lov til tannbehandling, sykehus og veier. 5 år etter sammenbruddet for EUs ytre grenser, så sitter den samme eliten som skapte den krisen ved roret. Og mens EU selges inn som er problemløseren for usikre og farlige tider, så er det faktisk EU som lager usikre og farlige tider, fordi EU er styrt av inkompetente mennesker. EU kan ikke lenger skjule hva det egentlig er. Det er et imperiumprosjekt for eliten. Og norske globalister, de kan ikke lenger skjule resultatene av dette prosjektet. Resultatet, det er mindre selvstendighet, mindre nasjonalstat, mindre selvråderett, mindre kontroll, mindre demokrati, mindre ytringsfrihet og mindre Norge. Og i bytte så får du mer EU-regler, mer overnasjonalitet, mer tvang, mer av EUs kaos, vanstyre, byråkrati og totalitære klimahysteri og ekstreme kostnader
for å skape elitens drømmesamfunn. Nå skal det bli bra. Men vi hadde drømmesamfunnet. Det var faktisk bra. I 1990 fungerte det norske samfunnet og EU mye bedre enn det fungerer i dag. Europa fungerte bedre, Norge fungerte bedre, demokratiet fungerte bedre. EØS har ødelagt Norge. Det en enveisavtale som gjør oss til en EU-koloni. Og vi sa nei to ganger. Dessverre så alle partiene med på dette. Alle partier vil ha EØS. Alle vil ha globalisme, alle vil ha FN, alle vil ha mer innvandring, islam, klimatiltak, ACER og overnasjonalitet, i forskjellig grad. Politikk har i praksis blitt et skuespill i Norge, og Stortinget har blitt et teater. Dessverre så har mitt eget parti, Fremskrittspartiet, også blitt med på denne karusellen. Det kan jeg bare unnskylde og beklage, og jeg tar konsekvensen. Jeg kan ikke akseptere dette lenger. Ledelsen sier at FRP et liberalistisk folkeparti som nekter å lese partiets grunnprinsipper for å avklare hva innebærer dette folkepartiet. Det for Norge, eller det for EØS? Det globalt, eller det nasjonalt? Det FRP har gjort, det å bli partiet for overnasjonalitet, ACER, vindkraft, klimaskatter, klimaavgifter og offentlig klimaingripen, som alle de andre. Og dette kan jeg ikke lenger akseptere. Derfor har jeg meldt meg ut av Fremskrittspartiet etter 13 år. Men jeg slutter ikke med politikk. Boken Klima Antiklimaks ruller videre. Vi bare i startgropa. Folkeopprøret mot klimahysteriet også i startgropa og ruller videre. Misnøyen med globalismen ruller videre. Motstanden øker. Ønsket om å få tilbake sine egne land, nasjoner og grenser øker. Jeg kan ikke love et godt nyttår, men jeg kan ønske et godt nyttår til alle sammen. Og jeg kan love et interessant nyttår i valgåret 2021. Godt nyttår, alle sammen.